Altså, hva slags inntrykk vil dere at jeg som kunde skal få når jeg kikker på fasaden deres? Når jeg går inn i butikken, hva slags inntrykk? Hva vil dere selge til meg? Hvis ikke dere er bevisst det, så er det jo jeg som bestemmer, og så videre. Jeg kan godt hende at jeg kjøper noe som ikke dere tjener 5 øre på. Altså, dere må være bevisst, fordi at dette her er jo en del, en forlenget arm, og det å være kremmer. Og til syvende og sist så driver vi jo for business alle sammen. Bygge relasjoner, få omsetning og så videre. Og kremmer må være med hele tiden. Som psykolog så ser jeg jo at selv om dette her med webdesign og merkevarebygging, altså det er kommunikasjon på en mer moderne måte enn det vi drev før, så ser vi fortsatt at det er jo da mennesker som lager dette her, som skal leve opp til den profilen som firmaet ønsker å ha, og man prøver da å kommunisere med mennesker. Så jeg er jo en talsmann for menneskekunnskap, at vi må ha med oss den ballasten når vi går ned og lager de forskjellige løsningene. Altså, det er ikke bare handlinger vi må fokusere på, altså holdninger er veldig viktig. Altså, det etterlatte inntrykket går vel så mye på holdninger som på handlinger. Så sier vi, ja, Anne-Grete, nå går han snart ikke lenger denne bilen, så nå må vi kjøpe en ny. Det er din tur å velge. Hva slags bil vil du ha? Vet du hva hun svarte? Det er det samme, det er Trond, bare han er rød. Så det går ikke så veldig mye opp i hodet, men det går veldig mye her nede.